Åh, oh, Old Kingdom. I love thee so. Hvor skal vi gå henne? Nå kan du bestemme. Hvor som helst på kartet. Nå går Å vi ja, du midt over. liker denne her. Jeg kan komme med litt sånn der hvor folk bruker altså hvor enn bruker å få litt fred, da, for å si det sånn. Plassene liksom i utkantene, sånn som Primorsk helt i sør der, og Zerki helt i nord. Severny og Kameski. Og egentlig Yashnaya Polyana bruker å være ganske rolig sånn sett. Der er masse folk. Det er George Bull, og det er Skul, og det er Chinky. Og iallfall her nede i militærbasen. Men kanskje ikke nå når denne jævla flyet går rett over her. Hva med Mylfa, da? Mylta? Mylta. Mylfa. Mylfa. Da spørs det. Da må vi hoppe her og så prøve å finne en bil som kjører ned til Mylfa. Ja. Da, vi må ha en plass. Vi skal lande. Ja. Da hopper vi her oppe og så prøver vi å lande på veien her. Helt der nede? Ja, for da lander vi jo aldri. Da bruker vi dødslang tid før vi lander, så når vi lander så sitter det en der. Neida. Ok. Klar. Ferdig. Nå skal vi se. Men nå må vi jo nesten fly horizontal, ja, føler jeg. Ja, 26. Hold fram W, du detter bakom her. You're falling behind, soldier. Ermegerde, Captain. Tango, Bravo Delta, going down 126 kilo, vet du hva, M. M? Hva M på militærspråk? Mike. Mike, for faen. Kilo, Mike. Ok, rett framfor oss tror jeg ser en bil, men den Car? Car? Dette er en fucka. Der er jo shelter! Der har jo vi vært og raida før. Her er en sykkel! Jeg landa rett ved siden av en sykkel! Nice! Ta den, hent meg, please. Møttesykkel. Eller en ATV. I don't know this. Vi må se litt an på hvor sona ender opp henne. Så hvis den handler langt faen i vold, så må vi endre taktikk. Men jeg er så vant til å være passasjer at hun bare satte seg som passasjer. Held du inn i kontroll, og så trykker du på 1. Det er alltid sjåfør. Plassen. Okay. Der, ja. Det går. Vi har jo sykkel, så vi kan bare vente bort av ute der, og så kjører vi sykkel bort. What do you think? Å, kommer det. Der var du, ja. Jeg henter meg en vest og en hjelm. Kommer. Stopp! Ok, go, go, go! Hvor skal vi? Vi skal bort da. Skal få av den veien her, ja. Så inn til venstre her, ja. Og så kan vi egentlig, hvis du stopper her, så kan jeg starte rundt det her, så kan du rundt en annen plass. Ja, der. Ok, ferdig inn i her, jeg. Her bruker det å være restauranten her. Hello. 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 Er det best å passe seg litt? Ok. Jesus. Okay. Go! Go, go! Skulle tro jeg hadde drunken and driving. Skal vi til venstre, eller? Vi skal rett vest. Jeg kjører over der. Ok. Der kjører vi til høyre, du. Oppe der. Nei. Kjør opp! Fortsett sånn. Kjør ut til høyre, over grasset. Go! Dette her er... safe. Ah ja. Alright. Jeg har førerkort! Her er våre folk.
Kjenner biler. Er du som kjenner? Ja. Beskyttere. Faen, det er kjent å komme og skyte igjen på oss. Vi må gjemme oss. Ok, skal vi se her. Nå kommer jeg! Her er de, rett jeg foran ser, meg! Jeg ser det. Fuck. Om jeg klarer å kaste granat på deg. Hvor er den ene? Hvor er den andre? Hvor er han? Der er han. Der er han. Han holdt på å drepe meg. Nei, det er jo forresten han gitt da. Har du drept begge? Ja. Nei! Nei! Jeg satt jo liksom, nå skulle jeg snike meg til venstre siden, du var på høyre siden, de som ikke så, de har jo ikke sett meg! Jeg var klar til ankrøping. G-pad, thank you. Extended control. Det kommer sona nå. Åja, hun skal stoppe der, ja, ok. Akkurat. Ok, vi må ut. Jeg skal gå og claim that position med en gang, jeg. Så vi ikke havner bakpå. Finn en bra plass. Se her. Hoppa ned her, så ser vi. Er det noe rundt her? Nei. Hva er det? Faen, jeg er så jævlig utsatt, jeg, for jeg har jo ikke hjelm. Ja. Ja, der har vi det. Ja. En rett med, rett framfor meg på øst. Åja, faen, du er der nede, du. Nei, Anita! Jeg skjønner ikke, har du gått opp der oppe? Ja, du ser på minikart hvor jeg er inne. Ja. Det er, han gjemmer seg bakom et tre rett her med meg. Rett framfor meg. Han står inne i en busk. Der er det. Nei! Spektet er i deg. Så altså, hvis du skjærer ned mot venstre nå. Nå er du snart inne i sola. Så du må finne en god plass der, men bak... Oi, så er det nok som poppet en røyk rett til høyre for deg. Rett bak deg nå. Ser du den? Venstre, venstre, venstre. Der, fuck! Der! Nei, høyre! Høyre! Men der er jo en bunkers der. Oi, jeg må skytte på deg. Ja, men den er utenfor sona. Oh, Jesus Christ. Ja. Oh, fuck den, så jeg. Legg deg ned der med treet der. Ikke der. Ok, jeg fikk det. Legg deg ned. Legg deg ned. Men jeg kan jo ikke skyte når jeg ligger nede. 7 stykker. Faen, altså. Uff! Oi, rett bak deg! Rett bak deg! Der! Skyt han! Skyt han! Anita fikk en kill! Anita fikk en kill, kom an! Ah, reload, reload! Du tok for skudd! Nei, det er ikke. Her, der ja. En til, en til! Fy faen! Oi! Nei! Nei! Åh, oh, men det var verdt det! Goddammit! Woo! Fan, det är nära jag känner.